Hei, skal vi se. Nå skal vi inn til mitt arbeidsrom. Dere hører Iver, det betyr at han sitter faktisk her oppe. Så jeg er rett og slett under orgelet. Hvis du ser opp i taket her, så er det piper og mye rart. Så vi sitter i hver vår loge på en måte. Iver over meg. Og dette er min arena da. De instrumentene jeg har med, det er stort sett det som jeg synes funker på musikk spilt inn i kirker. Flere av disse har vært med meg hele tiden siden vi gjorde Rosa fra Betlehem for snart 30 år siden faktisk. Denne gitaren her som var med til Betlehem da vi gjorde platen med Sondre. Det er en helt vanlig akustisk gitar. Som jeg håper virker, fordi SAS er ikke alltid like snille med gitarer, så den har løsnet i sammenføyningene her inne i elektronikken. Men sannsynligvis så det blir rett og slett sånn at enten så virker den, hvis den ikke virker, så virker den bare på en annen måte. Da blir det det som var en god gammeldags akustisk gitar uten mikrofonledning. Her har vi med en Odd som vi også bruker, som låter fantastisk fint i sånne klangfylte rom som det vi spiller inn i. Det er da et instrument fra Midtøsten som klinger veldig fint, og som vi liker å bruke i musikken til Iver og meg. Så går vi videre, hvis vi tar disse akustiske først da. Denne her har ikke vært med meg så lenge, den kjøpte jeg i Amsterdam for et par år siden. Men det er den beste resonator-gitaren jeg har noensinne eid. Jeg har eid en del opp og gjennom. Den har en veldig flott og sterk klang. Som du ser så er det rett og slett et cymbal. Alt der her er av metall, altså. Så det er et cymbal som ligger her og vibrerer og lager denne lyden. Så det er en gitar som brukes mye. Og den siste akustiske gitaren er det som vi kaller en high-string-gitar. Da har den stemt på en spesiell måte. Nå er den sikkert litt sur, men det låter som en harpe på en måte. Den fungerer veldig fint hvis man spiller folktoner eller litt mer sånn folkmusikalsk. Litt mer den domen eller stemningen, så fungerer denne gitaren veldig fint. Når det gjelder elgitarer, så som du ser, vi var innom en låt i går kveld, det siste vi gjorde, og da brukte jeg rett og slett en stilgitar. Som vi har gjort på de siste innspillingene, Iver og jeg. Plata vår som heter Nåde over Nåde, da brukte jeg den. Og også den siste innspillingen med Paul Dissing stilgitar. I tillegg til det så er det da en Fender Telecaster. Den heter Custom Esquire, den er fra 1966. Den har spesielle pick-upper som er varme og gode. Det som er problemet ofte i kirkerom er at det blir sånne transcendenter, så det smeller litt i veggene hvis du spiller gitarer som har veldig mye topp, altså veldig mye diskant. Men denne gitaren her har en sånn varme, så da kombinert med litt forskjellig, for eksempel en volumpedal, så får du da en veldig varm og fin lyd i kirken. Og til slutt, det blir en del instrumenter, skjønner du. Til slutt så har vi den som har vært med meg nå siden vi bodde i London med Silje Nergård-bandene på 80-tallet. 1989 tror jeg kjøpte denne her. Jeg mer eller mindre fikk den. I hvert fall veldig billig. Det er en Fender Stratocaster. Det som er fordelen med denne, det gjelder det samme. Den i motsetning til mange andre Stratocastere, så er den ikke så spiss. Den har rett og slett et batteri bak her, så den har en liten forsterker inni kroppen som gjør at den, hva skal vi kalle det for noe? Den former lyden sånn at den blir mer mellomtoneaktig. Den komprimerer lyden på en måte, og det gjør at det klinger fint i veggene. Hvis dere ser ut her, så er jo kirkerommet så stort og såpass mye stenmateriale som gjør at man må være forsiktig, rett og slett. Det var alle instrumentene. Takk for meg!